Nå som vi har fått ny regjering, så kan det også bli søndagsåpent. Juhu! Jeg er faktisk ikke like glad for det. Til og med næringen selv mener at dette er kan bli for dyrt. Hæ? Det kanskje, hvis du tenker over det, egentlig kanskje ikke så rart, for i Norge så har de jo faktisk ganske nøye lover på dette her. Ja, det har man. Fordi at det er søndagen, så må så vi kvile. Faktisk, nei, men du må faktisk... Du må faktisk betale folk ekstra. Du må betale jævlig. Åja, du mener sånn i lønns... Ja. Tenk på det. Altså, nå er det de som jobber med butikkbransjen, de både de som eier og styrer butikken. Så nå er de åpent fra 7 om morgenen til 11 om kveld. Ja. Ja, men sant? Hvor stort behov har du egentlig? Ja, pluss liksom at de som driver i butikken har jo null fritid. Nå er de søndagen igjen, så mister de søndagen også. Så jeg skjønner på en måte at... Nei, men altså, det er jo ikke nødvendig å jobbe på søndagene. Nei, de altså, må ikke det. Her er en ting som jeg prøver å få fram her i Norge. Ja. Serviceinnstilling. Ja, ikke uenig i det for all del. Ja, og det er egentlig det går på. Hvis du er villig til å stå på en søndag, sånn som for eksempel restauranter, som har åpent til klokko, fra klokko er 12 til klokko er... Hver dag. Ja. 1-2. Så har de det, kan du si det akkurat samme der også? Ja, det har du rett i, men... Jeg kan på en måte forstå, jeg er helt enig med service, liksom. Jeg kan på en måte forstå disse butikkerne sin greie med vinning opp i spinning, sant? For det er et poeng, er at det er noe med, jo, men det skal være en balanse i at nok skal handle på søndag, til at du har betalt ut de som sitter i kassen, til at du har et overskudd, ikke sant? Ja. Og jeg tror det regnestykket for Nelly Sær kan være litt sånn smalt. Jeg tror ikke det. Jeg synes jo for så vidt det er greit at det finnes søndagsåpne butikker, så jeg kan gå og kjøpe... Egg og bacon i... Og bleier. Jeg har ikke behov for det. Nei, men altså... Ja, nei, jeg må tenke på deg hvis, som har behov for det. Ja, jo, for all del. Altså, nei, jeg er ikke inkontinent, så jeg trenger ikke bleier. Men for de som har behov for det, så... Altså, jeg er ikke imot for all del mot søndagsåpne butikker. For all del, det er ikke det, altså. Tenk deg da, hvis du plutselig en dag planlegger at du skal pule, og så må du ha kondomer, så er det ingen andre butikker som åpner. Du har fortsatt kondomer på 7-11. Ja, men det er jo spinndyrt. Ja, men hvis du er så fucking jævla kål, så klarer du å smelle 20 kroner ekstra, så det er... Når kuken står som et flest... Du kan bruke en... Tenk på en fattig student, da, som går på gata og har råd til 3-4 pilser, så... De 3-4 pilsene er brekkende med i at han skal klare å få si fitta på det. Bruk en badehette, da. Det er faen vanskelig, kan man høre. Er... Nei, men jeg skjønner poenget, dere. Selvfølgelig, det er mer kostnader med å ha åpen på en søndag, men... I seg selv, så tenker jeg det at de vil tjene på det, for det at, sånn som jeg ser det... På alle butikker jeg går på når jeg skal handle på en søndag, så har de jævlig mye kø. Ja, det har du rett i. Ja. Ica for eksempel, borte i, med Grieghallen. Kø. Ja, bumpris i korskirkemeldingen. Kø. Ja. Nei, jeg tror ikke for øye folk er så amatøre. Jeg pleier, når jeg vet jeg skal på grisefilla på lørdagen, så pleier jeg alltid å ha alt klart på søndagen. Ja. Da skal jeg ha colaen her, da skal pizzaen være der, da skal... Reparerings-sixpacken å være der, og barskapet skal være noenlunde fullt. Ja. Jeg kan ikke si hva er desperat over det på søndagen, prøve å finne sted. Nei, men det er ikke alle som kan planlegge som deg, Trond. Nei, men da er det idioter, da fortjener jeg faen ikke bedre. Når jeg er sånn fucking snøy, at de klarer å hive seg opp der, så spiser du all godteriet ditt med en gang, så har du ikke noe helt. Åh, det var skikkelig... Ja, en skikkelig god metafor. Det var... Spare godteriet ditt? Skal det være fyllik, så må du i hvert fall være profesjonell fyllik. Det sa jeg til hun som ga meg så... Økonomisk fyllik? Har du noen gang hørt om en økonomisk fyllik? Nei, men jeg har hørt om en smart fyllik som planlegger. Ja, det sa jeg til hun som var litt for ivrig på en blowjob også, sa jeg. Nå må du huske på det at nå bruker du opp alt godteri, så du kanskje vil ha i morgen. Eller, det tar litt tid å fylle opp lager. Det tar faktisk en dag. Ja. Det er rett så mange munnfuller du kan gi, liksom. Det er grensen med hvor mange munnfuller du kan gi, var det det du sa? Hvor mange munnfuller du kan mette? Nei, det er egentlig faktisk ikke grensen. Det er akkurat det, ja. Nei, men altså, seriøst. Ja. Jeg synes at han har ingenting å være kritisk overfor, for han kommer til å tjene penger. Ja. Uansett. Og det vil alltid være et marked på det, for det. Det er bare det at, jeg tror ikke det, så kulturen her i Norge er ikke vanlig med det i den stor grad som alle andre land. Ja da. Der de har søndagsåpen.
så er det noe helt annet. Det er i Norge er ganske, du har ganske sterke arbeidsmiljølover. Ja. Ja. Og det faktisk veldig bra, det som har skapt, vi har den velferden vi har. Selvfølgelig. Du må betale folk ekstra for å jobbe på søndagene. Ja. Noe som jeg synes veldig bra. Ja, ja, selvfølgelig, for alle. Selvfølgelig. Ja. Altså, jeg synes på en måte, for det første tror jeg at det regulerer litt seg selv. Jeg tror ikke det blir noen store utfarten til butikker på søndager, uansett. Jeg tror ikke folk liksom planlegger at nei, søndag, da skriver den største handelisten å gå ut og handle. Jeg tror folk fremdeles er litt såpass at de ordner det på andre dager i uken også. Men altså, de kan jo gjøre det sånn som for eksempel kioskene gjør det. Ja. Når det høres kanskje litt mot seg selv egentlig, men når de da har åpnet en søndag, så kan de heller da skru priserne litt grann, sånn at folk vil heller da kjøpe på en lørdag og en fredag. Ja, ja, det har de. Sånn som bensinstasjonene, de har jo regulert bensinpriser, har ikke det? Jo. Og de fleste som jeg kjenner, de har spesielle dager, de går, fordi at da er det billigere. Ja. Å fylle bensin. Og det kan du jo liksom gjøre det på dagligvarerbutikker også, hvis det er så forbannet gale. Vet, folk i dag, jeg så jo et program på TV, en som hadde havnet i store økonomiske problemer, litt på grunn av at han handlet dagligvarer utelukkende på Statoil. Ja. Det sant, når du liksom, når du kjøper melk og brød, og alt du trenger på Statoil med bensinstasjonpriser, så, ja. Ja, ja. Nei, hva skal vi si? Det liksom... Det var denne Darwin's Award. Ja, det var liksom Darwin's Award. Darwin's Award. Det er egentlig Statoil er til for meg. Det er for meg nødrasjon. Oi, ja, faen, jeg mangler den jævla melken. Ja. Den herligste jeg hadde en gang. Det var faktisk jeg var inne og delte de luka bort på jernbanen. Så kom en fyr i dress inn. Helvete heller. Nå hadde jeg havnet på narspill jeg skulle ha vært på. Og damen forlanger lasagne til hele familien. Hun drept meg så jeg kan skaffe lasagne. Og det er jo ikke noe billig på det hele del uka. Det er jo sånn, det er jo... Hvorfor ikke skal kjøpe lasagne til hele familien? Nei, det er ferdig. Men var det ferdig laget, eller var det ikke priset for? De hadde jo ferdig laget der, da. De hadde stått klar, så var det bare å kjøre inn i ovnen og alt mulig. Så han kjøpte jo på en jævla stram. Null. Ja, det er herlig søndagspublikum og desperat på disse fine kioskene her. Sånn, ja. Helvete heller, jeg er barnebursdag, han er på fylla. Og... Ja, men 5,5 liter av cola, det er jo svidert, ikke sant? Men i den analogien der, så skal jeg ta og si deg inn noe som er lignende. Se for deg, 23. desember. Det står noen par folk der, og er, faen, jeg mangler 3 julepresanger. Ja. Ah, nei, de er ikke åpent i dag. Jo, men saken er at du kan faktisk det julen, du kan få spesialtillatelse i desember måned. Ja, og det har de jo. Og det har de allerede et par butikker som har åpent. Ja, men det er bare å si, det er ikke alle butikker som har det. Nei. Altså, tenk hvis du ikke trengte å ha noe konsesjon eller hva faen. Men du kan, du har faktisk lov, for det er kommunen som kan fatte sin disposisjon fra reglene i jula. Det betyr at det er likt for absolutt alle, for de som ønsker å ha åpent på søndagene. Sant det. Det er faktisk mulig med dagens lovverk. In case, faktisk. Så, da vet vi det, folkens. Så, i desember så er det loven, men ikke resten av året. Men folkens, skal jeg ta av debatten videre på, vil jo ha på Facebook-siden vår, vil dere ha mer søndagsåpent? Dere er litt enige med meg at det burde vært åpen på søndagen, dere skriver, Jørn, du er kul? Nei. Vi er ikke direkte uenige med deg. Nei. Det er jo, håper vi. Jo. Men de som ikke er direkte enige med meg, de kan skrive. Vi kan kysse her, altså. Ja. Vi kjører nå, jeg skal kjøre for den. Manic Street Preachers Motorcycle Emptiness. Det høres ut som en jævlig god idé.